Ikke gå og vise tennene til folk. Gjør som de fortalte deg, det ender sikkert godt. Når du står og plukker tennene dine opp. Nei, jeg sier rasta. Go and fuck you on face. Kan du ikke komme til slasta? Og skutte tenger opp på pappa. Men du sier ikke noe utsolgt. Det er bare utsolgt. Vi gjør det utsolgt. Vi gjør det utsolgt. For vi er utsolgt. Jeg kommer utsolgt. Og gjør det utsolgt. Vi har det her og nok som forvaring. Så fucking ta med dere hva du har. Når han kommer for knæra som kan jeg ha. Smertinger av mye rart og veldig rett.